I dag har jeg lyst til å dele med dere gode nyheter. De gamle, de har stått i Bibelen alle år. Men for meg så ble det gode nyheter. Jeg var hjemme en måned i januar på grunn av mammaen min var syk. Og så fikk jeg malt for mine øyne et bilde som jeg har lyst til å dele med dere. Og det ble veldig gode nyheter for meg. Jeg vil lese først et vers fra Romerne 8:1. Det er kort, og det er godt, og det er kjent. Så det da ingen fordømmelse for dem som i Jesus Kristus. Det så lett, da tenker jeg på meg selv, det så lett å se ned på meg selv når jeg sier dumme ting. Jeg kan bli litt sint av det, og da kommer det ut ting som jeg angrer på. Det flere som gjør det med. Det kommer hos meg også. Og da blir jeg så fordømt, og da ser jeg ned på meg selv, og så tenker jeg, kjære Jesus, det ikke håp for meg. Jeg detter jo ut i de samme tingene ofte. Ja, det gjør vi sikkert mange, men da det lett å se på seg selv. Men vet du hva? Da det grådig viktig å løfte blikket opp til Jesus. Og der det ingen fordømmelse. Og da viste han meg et bilde som ble veldig sterkt for meg. Og jeg ser for meg at jeg oppe i en båt sammen med Jesus, og alt vel. Men så snubler jeg og faller, som jeg nettopp har fortalt. Og så blir jeg så lei meg. Men vet du hva som det bildet som ble sterkt for meg, det var rett og slett da. Jeg falt ikke over bord. Jeg bare falt opp i båten. Det ble så sterkt for meg. Jeg var ute og seilet på havet med Jesus, og han var ombord. Og om jeg snubler, så kan jeg reise meg, og så kan jeg se på Jesus. Og så hvis det må be om tilgivelse, så gjør jeg det. Og så står han der, og det ingen fordømmelse hos han. Det ble så sterkt for meg. Jeg snubler bare opp i båten. Ja, jeg synes det var så fantastisk. Og jeg tenker, for en kjærlighet. Jeg tenker på når andre gjør, eller sier, eller misforstår oss, eller vi blir såret av andre, så går det en stund for av og til, som vi har problemer med å tilgi. Å, Gud, at jeg kunne si det. Og ja, vi tenker dumme tanker om den personen, men etter hvert så går tiden. Men Jesus, han der med en gang. Det bare... Det så fantastisk. Det ble så sterkt for meg. Og da har jeg noe å lære av også. Men selvfølgelig, vi blir aldri Jesus, men da har vi han. Og så løfter blikket mitt på Jesus. Og jeg tenker på, hvis du sitter her og ikke kom deg opp i båten sammen med Jesus, vet du hva, da det sannelig på tide. For vet du hva, så står det i sangen, hør hvor det stormer der ute. Her det fredfullt og stilt. Det det oppe i båten. Og i dag når det stormer ute i verden voldsomt rundt oss, og så bare lurer vi, hvor skal dette ende? Og Jesus, jeg tror Jesus kommer snart igjen. Og da det grådig viktig å være oppe i båten. Han kom i hvert fall igjen for å hente oss den enkelte. Dagene våre, vi grå i håret. Jeg også grå i håret litt, selv om ikke dere kan se det. Men det går mot, og det var så en mann sa til meg, han var feil å si det tidligere, når det lite igjen på spolen, så går det ofte fortere, føler vi det går fortere. Og det noe i det. Så du her og ikke kom deg opp i båten, vet du hva? Kjenner du hjertet banker? Jeg vet det vanskelig. Jeg måtte ta et steg selv. Jeg var ganske ung. Og jeg sprang ut av møtet, for hjertet banker så sterkt, og ville ikke gi meg over til Jesus. Jeg løpte ut, og heldigvis så var det en predikant i møtet som så at jeg løpte, så etter møtet så kom han etter meg. Jeg var på en leir da. Og da fikk jeg bøye kne i lag med han, så han hjalp meg over på og opp i båten. Og da det så godt, og det så lett for oss å si det, men du må erfare det. Og det det at når du da sier ja til Jesus, så føler du, ok, det vanskelig, hva sier nabo, hva sier det venner.
Men vet du, det går ikke an å forklare den opplevelsen du får inni her. Det er så enkelt, men det er så stort. Det er så bra. Og for meg så er Jesus, han er håndtak i livet mitt. Jeg sier når det bytter imot, når det stormer, bølgene slår høyt, og jeg er oppe i båten, så kan det hende at du blir litt engstelig. Men vet du hva, du har et håndtaket, Jesus, å holde i. Og har du ikke håndtaket, Jesus, så må du få fatt i det. Det anbefaler jeg på det verste. Ikke på det verste, men på det verste. Og så er det en sang som også kom før meg sammen med det bildet som jeg så. Det var det at som vi synger med barna, i hvert fall gjorde vi det når mine var små, så var det: han har kastet alle våre synder bak sin rygg, og han ser de aldri mer. For det er ingen fordømmelse hos ham. Og han fisker ikke i glemselens hav. Det er veldig lett for meg å fiske i glemselens hav. Men Jesus, han gjør det aldri. Halleluja! Så legger vi dette her møtet i dine hender, Jesus. Og du må bare velsigne oss, Gustav. Og far, vi er så glad i ham, og vi vet at du elsker ham mye mer enn livet. Vi er veldig glad i ham, og vi vet at han har et stort hjerte for deg. Og vi vet at det han kommer med, far, det er fra deg. Og du legger spesiell salvelse over ham i kveld, så vi kan få kjenne et godt og trygt nærvær av deg og den hellige ånd. I Jesu navn. Amen.